Wir alle hier, die den Regenbogen auch im Dunkel sehen und die Wahrheit, die im Verborgenen liegt. Wir alle hier, die die ungesagte Worte verstehen. Für alle, die sing ich ein Lied. Dette Radioresepsjonen. I det hele tatt jo resepsjonen stedet. Radioresepsjonen på P3. Hjertelig velkommen, mine damer og herrer, til ditt favorittprogram på NRK P3, nemlig radioresepsjonen. Du hørte Christina Aguilera, Ain't No Other Man. Swing! Party on golf! Party on wine! Også swing, kan du si. Swing! Ja. Hei, gutter! Hei! Jeg må bare, for jeg sier, vi snakker mer med dere, så vil jeg bare hilse på lytterne også. Hei, lytterne! Jeg hørte de svarte. Hei, går det bra? En gang til! Det gøy å ha få sånne responser direkte fra lytterne på den måten. Ja, fantastisk. Men, velkommen til dere også, små karer. Takk for det. Ja, du jo ikke store spretten, Bjørte. Nei. Hvor høy du på strømpelesten? Jeg påstår 1,76. Ja, i sånt da, men det. Ja, du lavere enn George W. Bush. Takk for det. Han vist 1,83, tror jeg. Ja. Mm. Du høyere enn Kylie Minogue, denne brystopererte. Ja, hun 1,49. Visst nok. Mm. Du høyere enn en han lille Bill i disse morsomme Tele2-reklamene. Heller jeg tenker på det. Ja. Og så tror jeg også faktisk høyere enn Danny DeVito. Ja, du det, ja. Mm. Akkurat. Du ikke like suksessfull som Danny DeVito. På ingen måte. Han jo masse milliard der. Ja. Tore også, hei, velkommen. Hei, jeg 1,92,5 høy. Du ikke 1,92,5, du 1,91 maksimum. Jeg har målt det tidligere i sendingene på vårparten, og da hadde jeg helt rett, jeg var 1,92,5. Med sko? Uten sko. Nei, med innleggsholder og sko. Tore krymper alltid litt på vintersesongen. Det blir litt mindre, man trekker seg sammen når det blir kaldt, alt bortsett fra vann gjør jo det. Ja, for det utvider seg. Riktig. Det er reglene, altså. Det litt reglene, vet du. Akkurat. Ja da. Jeg fikk blant annet S i naturfag på ungdomsskolen. We applaud you! Du fikk kanskje S på et par prøver, men fikk ikke standpunktkarakter. Jo da, S på karakterkortet. Har du det? Yes. Skal jeg si noe litt grann fun facts fra mitt liv? Gjør det. Jeg har aldri fått en S i hele mitt liv, hverken på prøver, og jeg har aldri fått en 6er på videregående. Det er så jævla kultfigur, altså. Det er så rå, så underdog, underground. Altså. Det, det er ganske kult å være. Kom ut deg opp og frem, altså. Tenk deg det, med bare M'er og G'er og 4'er og 3'ere, så det har jeg klart. Det går an det også, vet du. Ja, det går an det. Jeg hadde S i heimkunnskap. Neida! Jaha, ja. Hva lagde dere? Husker ikke, bakalao blant annet. Skulle lærte å stekke kjøttdeig? Lærte du å stekke kjøttdeig noen gang? Nei, jeg tror ikke jeg har gått på den samme trailerpark i ungdomsskolen som du gjorde. Bjørte, du har jo lært å stikke kjøttet i hvert fall. Ja, det har jeg. Ja, ok. Radioresepsjonen i dag skal inneholde flere forskjellige ting. Vi skal blant annet få et gjenhør med hvordan det går med elevene på Holmlia Folkehøgskole. Ja, du fikk det nesten til å høres ut som en reprise. Nei. Det er en oppfølger av tidligere innslag som har vært. Mm. Det er altså to jenter som jeg har fulgt med mitt opptaksutstyr i løpet av en dag. Ja. Og det skjer ganske mye spennende, for dette er jo en skole som tar vare på den amerikanske forstadskulturen. Ja, afroamerikanske forstadskulturen, ja. Korrekt. Vel, ikke bare opptaksutstyret du har hatt med deg. Hva tenker du på det andre utstyret? Er det det du tenker på? Er det litt rorbustemning her i dag, Berte? Er det rorbu vi har? Hvordan er det du tenkte på, Berte? Nei, det var jo forsøk på stand-up i min rommet. Neida, vi skriver på kontoen. Setter du på rorbu-kontoen, ja? Ja. Fint. Hva er det du kommenterte før Tore begynte dette? Ja, at du solgte litt dårlig inn dette innslaget, denne montasjen med Tore. Ja, men du må ikke si at hver gang du ser da, en ny episode av Dagsrevyen, ja, er det reprise av Dagsrevyen? Nei, det er jo ikke det. Nei. Det er jo en ny episode hver eneste dag. Mm. Og det er veldig morsomt å få det på DVD også, Best of Dagsrevyen. Tror jeg. Ja. Ganske god idé, synes jeg, i hvert fall. Og så skal vi selvfølgelig freestyle-rap i dag. Vi skal prøve å runde den samtalen snart. Vi skal freestyle-rap i dag. Vi trenger temaer. Send et forslag til 1987. Kodord er resepsjon. Jeg ikke ferdig med å snakke. Nei. Vi skal også høre en del musikk som vi liker godt. Dette er en norsk band, gruppe. Du vet ikke hvor mange de er. House of Hiss heter de. Hva er Hiss? Heis på svensk. Er det det? Jeg tror det er Nei, det er hysj. Dette her kan noen skrive mail om, merke. rrkrøllalfa.nrk.no. Holland Park heter låta. Ha en fisefin dag. Jeg ikke ferdig med å snakke. Sånn snakker vi ikke her på radioen. Ferdig med å snakke nå. Nå er jeg ferdig. Radioresepsjonen.
Det er veldig bra at dere sender inn forslag til hva vi skal freestyle om her i radioresepsjonen i dag. Noen som sier tissen til Kåre Konradi er et bra tema. Jeg har blitt såpass glad i tissen til Kåre Konradi, og av denne mailen kommet, så har jeg jo selvfølgelig kikket fryktelig mye på den. Prøvd å forstørre den, gjøre den tydeligere, klare å se kontoret tykkere, lenger, mer blå og lilla. Enda mer blå. Ja, enda blåere enn den var. Du, ja. sånn snakker vi ikke i dette programmet, Steinar. Gjør vi ikke det, da? Nei. Mitt navn er Steinar Sagen. Jeg er programleder for dette lettbeinte underholdningsprogrammet Radioresepsjonen, som går mellom 13.05 og 14 hver enda hver dag. Ja, vi har gjort det en stund. Jeg er også ansvarlig redaktør, så hvis dere har noe utsettet på programmet, send en e-post rett til meg, steinar.sagen@nrk.no. Eller som vi pleier å si her, har du ris, si det til alle, har du... Nei, faen. Har du ros, si det til alle, har du ris, si det til oss. Ja, det er akkurat samme motto som Egon-restaurantene. Mm. Mm. Og det er et godt motto, og du ser hvor suksessfulle Egon-restaurantene er. Det vet jeg. Ja. Nå skal vi til neste punkt. Rap-temas. Ja, rap-temas. Hva slags sjanger er dere vil ha forslag om i dag? Ja, kan du begynne med deg, Tore? Ja, jeg vil utelukkende ha temaer som går på mellommenneskelige forhold i rurale eller landlige strøk. Ok, Bjørte? Sport og funk-basert musikk. Ja vel. Jeg er personlig innenriksøkonomi, industri og blandet drops egentlig. Ha. Så alt er egentlig lov, men det vi foretrekker kanskje innenfor de sjangerne. Mm. 1987 kodord er resepsjon. Vi skal snakke om hva som har skjedd i løpet av de siste 24 timene her i radioresepsjonen. Og hvem er det noen som vil begynne? Jeg begynner i dag. Eller kan jeg være snill og begynne i dag? Det kan du. Fint at du spør. Jeg vil bare fortelle at jeg trodde alltid at det var en myte at dette med trekk kunne føre til at man ble syk, altså gjennomtrekk i leilighet og hus. Mm-hmm. Men det har vist seg at jeg sover rett under mitt åpne vindu, mitt soveromsvindu. Og i natt var det såpass kaldt, det var 2-4 kuldegrader. Mm-hmm. Og da våkna jeg opp forkjøla i dag til. 4-2 tror jeg det er hvis du sier det minus, ikke sant? Riktig. Ja. Du våkna forkjøla? Jeg våkna forkjøla, ja. Er du forkjøla nå, vil du si? Nå er jeg litt forkjøla, men det ser ut som det skal gå over. Mm. Takk for tillit. Men var det var noe mer i forbindelse med det? Eller bare at du det er det eneste jeg har opplevd det siste døgnet. Jeg må bare si sammen med redaksjons eldste medarbeider, så er det jo ofte jeg som har fått kjeft for disse mytene om trekk og gjennomtrekk. Mm. Så jeg for min del er jo svært glad for at Thor har innsett at det er noe i disse mytene. Ja. At det faktisk ikke er bare myter, men at det er noe i de. Jeg legger meg flat selvfølgelig for at jeg har kritisert at man ikke kan bli syk av trekk eller vind fra vinduet. Det var en gang du var på besøk hjemme hos meg, dere var begge på besøk hjemme hos meg, vi satt og så på DVD, så er det jo litt trekkfullt i loftsleiligheten der jeg bor. Og da du skulle reise deg etter å sette DVD, så hadde alle leddene dine stivnet og gjort det, frosset i is, og du bare ramlet om på gulvet og knuste av begge kneskålene dine. Helt riktig. Mm. Hva skjedde i ditt liv, Bjørte? I går så spilte Tore og jeg squash sammen. Det stemmer, det gjorde vi også. Jeg beklager at jeg utlot det også igjen. Fan-fucking-tastic. Det var veldig hyggelig. Ja. Det var veldig hyggelig, ja. Hvorfor, altså ikke det at jeg noensinne hadde giddet å spille squash sammen med dere, men hvorfor spurte dere ikke meg? For ditt hjerte og dine kar er allerede skakkjørt. Det er jo ikke noe for gjort med. Det er ingen vei tilbake. Point of no return. Det vet du at jeg ikke er. Jeg er en oppgående mann. Jeg går titt ofte rundt omkring. Jeg har ikke sagt noe imot det, eller det andre. Jeg kan bare si som en mekler her at vi bestilte en hel time. Er du riksmeklingskvinne? Ja. Ikke mann, kanskje? Nei. Kvinne, ok. Ja. Riksmeklingskvinne. Vi gapte fra høyt. Vi bestilte en hel time med squash. Jeg var i hvert fall helt fucka etter cirka 20 minutter. Mm. Så jeg har en idé om at neste gang så kan vi spille alle tre. Ja. Og så kan vi spille sånn, ta litt sånn pause og spille, hva heter det? Sånn på pausespill? Pausespill. Nei, jeg ble altså invitert nå etter at det fant ut at det ble for lite med to stykker. Det er først nå jeg blir invitert. Skal jeg takke? Skal jeg applaudere? Skal jeg bukke og si «Åh, så hyggelig at mine to nærmeste venner og kolleger inviterer meg til å spille squash! Åh, dere er så store hjerter! Åh!» Er det det dere vil at jeg skal si? Ja. Steinar, hva gjorde du i går? Lagde spagetti. Dette er Kukken Thor, det vil også. Det var Kakken Thor med Delillos her i radioresepsjonen på P3, og det er kommet inn fryktelig mange forslag til hva vi skal freestyle om i dag. Det er, skal vi se, er blant annet en som heter, vet ikke, men dere kan freestyle derpå om rørleggeren Doggy og Robert som jobber på en iskald hytte. Mm. Forslag. Og så er det mental T
som sier at Steinar kan rappe om sin favorittepisode i Gylne Tider, den som var gøyest å lage. Bare kort om det, for de få av dere som har sett meg, og som har sett på Gylne Tider på TV 2, Steinar, som er kameramann i Gylne Tider på TV 2, og Steinar, som er programleder for Radioresepsjonen på P3, er ikke samme mann. Det som er problemet med det er at det er ingenting som skiller det, bortsett fra da barten til Steinar Martinsen. Han har vel sånn der pornosmultring, han. Han har en slags smultring, og hvis du hadde hatt det, så da hadde jeg skjønt at det virkelig var problemet med å skille mellom dere to, men det går an å legge godvilja til. Fordi Steinar Martinsen, han er, hva skal jeg si, samme sjanger av menneske som det er. Ja. Han er en sexy-lubben fyr, som er eksponert i media, og på samme måte har jeg det. Jeg vil bare at folk skal vite at vi er to forskjellige mennesker. Har han sånn husveggskjorte? Nei, han har ikke Arne Husvegg-skjorte. Han har en rød genser som det står Steinar på. Og akkurat det synes jeg er litt, ja, jeg synes det er litt tilbakestående, faktisk. Mm. Men det, jeg prater med Steinar om dette her. Han har opplevd det samme at noen har trodd at jeg var han, og så videre. Mm. Det jeg skal være opp, det er greit, men ikke bland. For vi er to individer, og vi er to forskjellige mennesker. Det er dumt å bli blandet, er det jeg sier. Du har litt kort lunte på dette her. Jeg har litt kort lunte på det, kanskje, muligens. Mm. Men det synes jeg er viktig å ta opp, når man plages med det. Vi skal til en folkehøgskole som vi kjenner godt. Ja da, det er Holmlia Folkehøgskole, hvor jeg har møtt to jenter som går og tar en ettårig utdannelse der. Mm. Det er vel mest for å få 3 studiepoeng, i tillegg til at man da får møte nye mennesker og oppleve en helt annen kultur. Hva heter disse to jentene? De heter Sjolanda og Monique. Men de heter ikke det egentlig før de begynte på Holmlia Folkehøgskole? Nei, det er helt riktig. Da heter de... Linda Evang heter... Og Rutt Kaspariasen. Ja, det er riktig. Men de har da altså egne alter egos på Holmlia Folkehøgskole. Sjolanda. Monique. Skal vi høre på denne montasjen du har laget om Holmlia Folkehøgskole? Jeg heter Sjolanda. Og jeg heter Monique. For sure. Og vi går i samme klasse på Holmlia Folkehøgskole. Holmlia Folkehøgskole ble stiftet i 2005, og er et tilbud for mennesker som ønsker å ta vare på den negroide forstadskulturen i USA. For sure. Og her på Holmlia Folkehøgskole lærer vi blant annet om salg av crack på gatehjørner, kjerkesoul, frutering av chicken og rastafletting. I dag skal Monique og jeg da for show på basketballkamp mellom Holmlia Folkehøgskole Blackies og Aske White Niggas etter en bok av Ingmar Amundsen. Vi skal bare kjøpe oss en bøtte med fried chicken og heie som om vi var på Oprah Winfrey Show. Go Oprah! Tok du opp Oprah fra i går sist da? Fucking, skulle du ta opp? No way, crackslot, det skulle du gjøre! Fuck, det er så jævla kaldt her, ass bitch. Jeg gruer meg til i morgen. Da har vi 2 timer på Black Horse. Vi skal stå på gata i 2 timer og plukke opp en mørk varebil og bli gangbang etterpå. Fuck, assist da. Jeg har for mye fravare. Crack Horse, det er helt sikkert. Fucking hell, 5%, eller? Jeg tror jeg får standpunkt hvis jeg ikke er borte 1 time til, liksom. Strong, bitch. That's strong. Where the fuck er han den vår, da? Faen, det var du som parkerte han den sist. Det var du som kjørte wax til dreadlocks her inne. Shut the fuck up, bitch. Du var ute og kjørte med pappa di i går kveld, jo. No way, Tupac Lava. Du kjørte han den i går kveld, du. No, shut the fuck up, apart. Og du har han da? No, shut the fuck up, apart. Han da? Hey, cop, motherfucker. Noen har stjålet han den som jeg fått av pappa di. That's right, purke faen. Han da? Hvor ble bilen stjålet fra? På parkeringsplassen utenfor Holmlia Folkehøgskole. Asja. Da må du fylle ut dette skjemaet, så signerer du nederst. Jeg signerer fucking ikke noe fra deg, white bitch. Send deg patrullen og leite da, milky face. Ja, men du er nødt til å fylle ut en anmeldelse først. Drop dead, utslett, motherfucker. Vi kan få passing til pappa di til å finne den, vi. Ok, jeg kan signere her, Sjolanda. No way, bitch! White man can't jump, bitch! La meg snakke med pappa di sted! Oh, shut the fuck up! No fucking loose bridges, that's wrong, motherfucker! Apartheid, Mr. Jackson, eggplant, kutakita! Faen, at jeg ikke fikk sett kampen av sist, da. Har du fått melding fra Diddy om hva resultatet ble, eller? Aske White Niggas leder med 12 poeng. Bitch! Fucking shit. Kanskje vi bare skal kle av og smøre inn lårene med rapsolje og ta på oss store herreskjorter og drikke te av store kopper mens vi koser oss med Boys in the Hood på TV Norge. For sure, det gjør vi, nigga! Crackpipa. Har ikke du crackpipa? Kanskje du glemte hos pappa di? Blow me, nigga! Jeg deler ikke stasjen min med pappa di! What the fuck? Da har du mistet crackpipa på! No way, Black Beauty! Shut the fuck up, Jesse! Shut the fuck up, you apart! Det er nummersbruket, motherfucker! Plant Oprah Winfrey, motherfucker! Shut the fuck, Rosa Parks, motherfucker! Apart, motherfucker!
Det var 120 Days, og låta, ja, den heter rett og slett Be Mine. Og før det så var det Advertising Space, Advertising Space med Robbie Williams her i Radioresepsjonen på P3. Ja, er det ikke gøy, gutter? Hva da? Nei, du synes det er gøy? Du vet ikke hva jeg snakker om. Det er viktig å spørre. Hva synes du er gøy, Bjørte? Alt. Har du det som heter UPS-syndrom? Ja, jeg har det. Ja. Tablettene fungerer i dag. Ja, det er godt. Ja. Setter du tablettene, setter du det noen sted? Eller? Nei, det er ikke, ikke sprøyt. Det er ren tablett. Det er glass vann og tablett. Akkurat. De rosa? Ja. Tore? Jeg snakker om at det er morsomt at folk sender tekstmeldinger inn til programmet vårt for at de vil at vi skal da rappe om de temaene de foreslår. Og det sier jeg meg hjertens enig i. Jeg synes det er fantastisk spennende. Og i hvert fall at det er så mange som har forslag og ønsker om rapp. Det går an å foreslå fortsatt. Send en melding til 1987 kodordresepsjon. Mm. Du kan jo ta noen forslag. Kan vi debattere det litt? Det kan godt gjøre. Det er for eksempel en her som heter Geir. Hei Geir! Som hei, Geir! Spør da spesifikt etter meg da, siden jeg snakket om dette med land og rurale temaer. Ja. Tore kan rappe om bygdefestene der både unge og gamle kommer sammen og koser seg med hjemmebrent og slossing. Og det er virkelig en kultur som jeg selv dessverre ikke har fått lov å oppleve, men som jeg misunner veldig mye. Ja, vi prøvde jo å ta med våre foreldre ut på byen en gang. Ja. Med mindre hell. Det, ja, jeg vil ikke si vekslende en gang, jeg vil si mindre. Ja, det var koselig til et punkt. Mm, som... Vi skal ikke gå nærmere inn på det. Nei, la oss ikke gjøre det. Nei. Det er fristende. Det er, ah, jeg skjønner at det er fristende, men fristende. Du vil forstå oss hvis du hadde vist det. Ok, ok. Neida. Det er, ja, men ok, det er et bra forslag. Ja, da, absolutt. Det er en som har skrevet inn her, han skriver under bare med sukk. Hei, sukk. Og han skriver, rapp om idioten av en læregutt jeg har i dag som ikke gidder å jobbe. Ja, det kunne kanskje passe med en rapp der. Det er arbeidsliv, da. Ja. Det er arbeidsliv. Nå er, ikke, nå er det ingen som har bedt spesielt om arbeidsliv, er det det? Jeg trodde du alltid ba om det. Nei, nå er det mellommenneskelighet i landlig og rural strøk. Oh, sorry. Pardon me all over the place. Men hvis vi kunne gi en oppstrammer, ja, så hadde vi gjort det. Ja, absolutt. Til lærlingen som ikke jobber i dag. Dere vil tjene mer penger etter hvert, kjære lærlinger. Ja. Kenneth Knudsen, han er veldig trøtt i dag. Hei, Kenneth. Hei, Kenneth. Han vil vi skal rappe om det. Ja, akkurat. Oi, ok. Jeg kan rappe om at jeg kuttet meg i låret og sydde nye sting. Oi. Mm, det var, ikke jeg altså, men en lytter da som, fantastisk, hvis han kutter seg selv og sydde seg selv også, så er jeg imponert. Han sydde seg selv først, og så rekket han opp, og så skjerte han seg låret. Er det sånn at de tråkler først når man syr et sting? Det er ofte sånn at når man syr igjen sår, i hvert fall det jeg har sett på operasjoner på TV, på Operation Channel, som jeg liker å se på, mm-hmm, Heart Operation Channel blant annet, mm-hmm, der syr de, jeg tror at tråklingen er selve syringen. Det, altså stingene har ikke så mye å si. Bare det blir altså hudflakene blir liksom fettet akkurat mot hverandre, så det blir et fint arr. Men du bruker ikke for eksempel kryssting, som jeg lærte da jeg gikk på tekstilen, at det var noe av det sikreste man kunne bruke? Ja, du bruker kryssting. Du gjør det? Ja, det gjør det, det du gjør. Dette er ikke korsting? Jo, det heter korsting. Jeg bare sier at ellers så har medisin kommet så langt at de ikke alltid syr. Nei. Noen ganger så sveiser de faktisk igjen huden også. Mhm. Tror det eller ei. Du prøvde på en stand-up joke nå, men det er faktisk riktig. De limer og sveiser. Ja. Ja. Og det var stand-up du prøvde på, ikke sant? Nei, det var mer en sånn okay, faktakonto. Jeg blander det, sorry. Faktaavdelingen var det der. Ja. Jeg er kanskje såpass naturlig morsom at det kan oppfattes som stand-up innimellom. Ja, ja, kanskje det. Robert K. Hei, Robert K. Han skriver, kan en av dere rappe om de stygge Halloween-ungene som kommer og sparker på døra mi og hiver egg på den? Dritt. Hiver de egg på den? Det er vist det som er the spirit of Halloween. Er det egg? Oh ja, så man lager kvalm hvis man ikke gir godteri. Man lager rett og slett god gammeldags faen. Mm. Mm-hmm. Og så er det nå Mr. Ice. Hei, Mr. Ice. Som vil at vi skal rappe om Donald Duck Pocketer. Jeg føler ikke at det er like populære som de en gang var. Men jeg synes det var fryktelig morsomt da Donald Duck Pocketene, som jeg også synes var et veldig godt markedsføringsgrep, hadde da et slags en rygg, bokrygg, som gjorde at du fikk et mønster gjennom hele bokhylla. Ja, det er kult. Det var kult! Smart var det, smart. Husker jeg, fikk jo selvfølgelig aldri disse pocketene. Jeg husker jeg hadde alle James Bond-filmene på VHS, og alle de ryggene til sammen utgjorde da et slags James Bond-bilde. Nei, da, det synes jeg, det er omtrent like morsomt. Stopper det der, Bjørte? Gjør det, Steinar. Dette er Glucifer Easy Living. Radioresepsjonen. Oi. Var det noen som ble klammet på ryggen? Ja! Ja, god stemning her i radioresepsjonen i dag. Sola skinner ute her i Oslo i hvert fall. Og håper sola skinner litt i hjertene deres der ute, som de som hører på da.
går ikke an selvfølgelig fysisk, men det et bilde på at man har en god dag. Vi skal freestyle-rappe med, og vi har valgt ut noen temaer. Ja, da, det riktig. Jeg lurer på om jeg skal begynne i dag, ja. Men det jo... Du din fulle rett! Jeg ikke det? Ja! Jeg ansvarlig redaktør! Ja. Vil du at vi skal scratche under din rap i dag? Der. Ikke scratch under rappen. Scratch i, på en måte, mellompartiene. Kan du si scratch når vi skal scratche? Vet du hva? Jeg kommer til å si scratch, og da scratcher du løs. Steinar, det greit at jeg breaker litt mens du holder på? Gjør du ikke alltid det? Jo, du kan ikke spørre om det, bare break i vei du. Takk. Og gjerne electric boogie også. Hva slags tema har du valgt for rappen din i dag? Jeg valgte det tema fordi, som jeg snakket om litt grann tidligere, det at mange blander meg med Steinar Martinsen fra Gyllene Tider på TV 2. Jeg tenkte jeg skulle lage en slags rap som måtte virkelig stadfester da, at vi to forskjellige mennesker. Smart. Ja, og det selvfølgelig helt improvisert. Ikke noen notater nesten i det. Yo, bitch! Er du klare? Ja. Kjære alle sammen, venner, kolleger og lyttere. Gyllene tider har begynt å gå igjen. Mange må se. Ja. Men Steinar Martinsen, som kameramann, han ikke meg. Han en annen person. Steinar Martinsen bare seg. Yo! Ja, bitch! Litt grann. Det holder. Bitch! Martinsen og Sagen, det ikke samme mann. Dere blander! Blander dere! Gyllene tider og radioresepsjonen ikke samme program. Dere blander! Neste gang dere ser meg, gå rundt på gata. Ikke spør hvordan det var å møte Bobby, Søks og Carola. Jeg jobber ikke TV 2-program på TV. Jeg er Steinar Sagen i radioresepsjonen på P3. Ja. P3! Martinsen og Sagen ikke samme mann. Dere blander! Vi blander! Gyllene tider og radioresepsjonen ikke samme program. Dere blander! Ikke scratch! Scratch! Ikke scratch! Ferdig. Veldig bra gjort av meg. Kjempebra, tusen takk. Da tenker jeg at det ut av verden, ja. Det tror jeg også. Kjempebra. Nå klarer folk å skille dere. Kom igjen, Tore. Ja, jeg har valgt et annet tema som sendt inn fra to rørleggere, som heter Doggy og Robert. Hei, Doggy og Robert! De spør rett og slett, kan dere freestyle-rappe om rørleggerne Doggy og Robert, som jobber på en iskald hytte? Au! Og det tema har du valgt, Tore. Det har jeg. Ikke noe notater eller noen ting. Nei, jeg har valgt å bare gjøre det ad lib. Ja. Skal du scratche, Steinar? Ja. Ok, jeg sier scratcher, du skal scratche. Ja vel. Ok. Doggy og Robert i en iskald hytte. Vi fryser, hvorfor vil ingen lytte? Vi sliter å jobbe for lut og kaldt vann. Sperra inne på sammenbruddets rand. Scratcha! Stopp og scratch! Det blir mørkere ute, og tempen synker. Doggy redd med bleke rynker. Robert åpner sine armer for stakkars Doggy. De drikker av Roberts lerke og blir ganske groggy. Scratch! Groggy! I en kjeller finner Robert madrass og pledd. Før Doggy legger seg har Robert opp redd. Klærne til begge på gulvet faller. Deres homoerotiske plikter kaller. Kaller! Homo! Kjempebra, Tore. Bjørte. Hva har du valgt for tema, da? Det P. Diddy som har foreslått at vi må freestyle om hans kollega Tor Inge, som snart blir 40 og bekymret. Nei da! Ja. Kjør på! Come on, old bitch! Tor Inge, han engstelig og redd. Han står i fare for å miste all kred. For han snart ferdig med alle de 30. Og om kun få dager han 40! Scratch! 40! Snart kan du ikke lenger tygge brød. Ja, om få år så du kanskje død. Søt og ringe, kast bort all angst og depresjon. Kjøp crack og heisflagg og gå til aksjon. Aksjon! Nå må du få ut fingeren og leve livet. Og ikke sture nede ved elvebredden der det suser i sivet. Sivet! Aksjon! Sivet! Ferdig. Du, veldig bra. Veldig bra alle sammen. Tusen takk for forslagene dere har sendt inn. Veldig bra scratching. En ting jeg skulle si? I mikrofonen eller uten? ta så spille en sang, Tore. Radioresepsjonen. Det var Ola med britiske The Cooks. Og stakkars...
Hva sa du de hette? Stakkars The Cooks, vet du. Jeg har ikke hatt en kukk. Altså Cook, Norman Cook, ikke sant? Ja. Vi vet jo ikke at det betyr da penis i Norge. Nei. Så det jo, de kommer til å få kjempesuksess. Tester du den nye latter, Tore? Ja. Ok, den fungerer kjempebra. Hører litt bare hele tiden. Charmerende på en sånn dyrisk måte. Takk for det. Jeg vil benytte anledningen til å takke alle folk som har sendt inn en sms eller en e-post til dette programmet i dag. Jeg kastet på den. Ja, Bjørte, du? Ja, jeg kastet på den. Du hadde ikke egentlig lyst til å kaste på? Nei, jeg synes vi hadde takket nok for de sms'ene. Nei, men jeg synes det viktig å takke for det. Ja. Vi avhengig av lytterne, og lytterne avhengig av oss, så det blir en slags gjensidig avhengighetsforhold. Ja, det gjør det er som en liten pusekatt. Ja, det er det. Ja. Men i hvert fall tusen takk for alle forslag og sånn. Vi sparer på dette her, og ja, jeg blir bare veldig glad. I morgen så skal vi dele ut radioresepsjonens store forundringspakke. Forundringspakke. Da har vi tatt alle tingene som vi har funnet borti det som vi egentlig skulle kaste, borti redaksjonslokalet vårt. Vil du si noe om hva det er? Eller? Det kan være CD-er, det kan være merchandising i forskjellige varianter. Pluss kan det være søppel, det vet vi ikke. Det kan være ful eller fisk. Ja, det søppel for oss kan være gul for andre, vet du, Bjørte. Ikke sant. Derfor så skal vi dele ut forundringspakke, kanskje to i morgen. Mm. Og det burde dere glede dere til, tror jeg. Det er ikke 40 000 kroner, det er ikke det, men det er... Skal vi runde av? Ja. Hør på oss i morgen også, og last ned vår podcast. Gå inn på nrk.no/podcast, eller last det direkt ned fra iTunes. Nå får du ta tak i håndtaket ditt, Steinar. Ja. For nå skal vi på sjokkmaskin. Slutt! Ha! Ah! Nei, det var lurt det. Lurte jeg deg, Steinar? Jeg synes det var litt anmasende enn latteren. Nei, men jeg slutter med det. Men det funker gøy. Noen ganger er det gøy. Prøv nå. Ok, med store ler så skyter jeg programleder Steinar Sagen. Høy, hva ja! Dette er Natasha Bedingfield. These words. Ha det. Ha det! Dette er radioresepsjonen. I det hele tatt er jo resepsjonen stedet. Radioresepsjonen på P3.